Takk, president. Jeg glad for at spørsmålet om sider fremme. Nylig kunne vi lese på nrk.no at Stavanger kommune la ut på anbud en kontrakt verdt 31 millioner kroner til kommersielle vikarbyråer innen barnehage, SFO og skole. Dette viser jo at selv ikke kommuner ledet av regjeringspartiene klarer seg uten bruk av innleid arbeidskraft. Og mitt spørsmål jo da om kan statsråden forstå at de foreslåtte innstrammingene i reglene for innleie kan gjøre det vanskeligere for Kommune-Norge? Statsråd Marte Mjøs Persen. Regjeringens mål jo å legge til rette for at faste og direkte ansettelser brukes i størst mulig grad i arbeidslivet. Og det gjelder også i kommunene. I deler av arbeidslivet så innleie av arbeidstakere fra bemanningsforetak blitt benyttet i stedet for å ansette selv, og det uheldig. Regjeringen ønsker å bidra til en varig endring som bygger opp under topartsforholdet mellom en arbeidsgiver og en arbeidstaker. Det vil fortsatt være mulig å benytte innleie til vikariater og etter avtale med tillitsvalgte virksomheter som har tariffavtale med fagforeninger med innstillingsrett. For kommunene så vil dette være svært aktuelle og relevante alternativer i de tilfeller hvor de kommer frem til at det behov for å benytte innleie av personell for å sikre tjenestetilbudet. Det viktig at kommunene som arbeidsgiver benytter det lokale partssamarbeidet aktivt for å finne gode bemanningsløsninger og gjennomføre drøftninger med de tillitsvalgte. Det ble høstet gode erfaringer under pandemien, og i en undersøkelse for KS så oppgir 8 av 10 kommunalsjefer for helse og omsorg at det lokale partssamarbeidet i stor grad bidro til å finne løsninger, som for eksempel omdisponeringer av personell. Stavanger en av mange norske kommuner som tar på alvor å stille seriøsitetskrav i sine anskaffelser, og dette nå regjeringen i gang med å følge opp gjennom Norgesmodellen. Og i det nevnte oppslaget hos NRK så sier Stavangers ordfører at de må gjennomføre en seriøs anskaffelse av vikartjenester gjennom anbudskonferanse. Det ikke fordi kommunen ønsker å bruke dem, fordi at de skal ha en god og ryddig avtale i de tilfeller hvor det blir nødvendig. Og det slik regjeringen også tenker om innleie. Det skal være begrenset til å være et supplement, ikke til fortrengsel for vanlige ansettelser. Kapur. President, jeg takker for svaret. Vi vet jo at mange bedriftseiere i distriktene særlig har slått alarm om regjeringens forslag til innstramming i innleieregelverket. Og vi vet jo at innstrammingene truer driften av distriktsnæringslivet, særlig innen serverings- og reiselivsbransjen, sesongbedrifter det store svingninger. Og mitt spørsmål jo om regjeringen har gjort en konsekvensanalyse av hvordan dette nye innleieregelverket vil påvirke arbeidsplassene, særlig i distriktene, og distriktsnæringslivets adgang til arbeidskraft, president. Statsråd Persen. Dette jo et forslag til en lovendring som i utgangspunktet da selvfølgelig gjelder hele landet og alle næringer til alle steder. Og det kan nok helt sikkert utfordre noen forretningsmodeller som enkelte har hatt, og som jeg svarte også i svaret mitt, så det jo nettopp fordi at vi ønsker at innleie skal være begrenset til å være et supplement, ikke til å være da fortrengsel for vanlige ansettelser, som skal være hovedregelen i norsk arbeidsliv. Og det gjelder jo alle uavhengig av bransje i dette her, med unntak av de 2 unntaksreglene som vi da har lagt opp til i vårt forslag til lovproposisjon, som gjelder da helsearbeidere og konsulenter. Kapur. Vi vet at bare det å prøve å endre forretningsmodellen som statsråden snakker om å bli utfordret, det i seg selv kan være ganske vanskelig, og dertil umulig å endre geografien og demografien rundt forretningen sin. Regjeringen sier jo i Hurdalsplattformen at det skal innføres en regel om distriktspolitiske konsekvensanalyser av alle reformer. Så skal jeg være den første til å si at dette ikke en reform i ordets rette forstand, men dette jo en stor endring, Og en regjering som i sin egen plattform skriver at de vil sette i gang nye tiltak for å skape optimisme og fremtidstro i hele Norge, så skulle man jo kunne forvente at man har prøvd å se på hva disse endringene vil bety for nettopp distriktene, bety for det næringslivet som ute i distriktene, som helt avhengig av å kunne ha den fleksibiliteten som regjeringen nå endrer på. Så jeg vil gjerne spørre statsråden en gang til, hvilke distriktspolitiske hensyn har man tatt når man gjør denne type endringer? Statsråd Persen.
Jeg har også reist mye rundt i landet og snakket med arbeidsfolk over hele landet. Og målet med dette forslaget er jo et tryggere arbeidsliv. Sørge for at arbeidsfolk får mer makt over sin egen hverdag. Fordi at det er bedre for alle. Det gir oss et samfunn som er mer produktivt. Det er mer konkurransedyktig, og det blir investert mer i den ansatte sin egen kompetanse. Og da er faste ansettelser bedre enn midlertidige, og direkte ansettelser er bedre enn innleie. Det ble henvist her til sesongvariasjoner, og det ble det også gjort fra representanten Jønnes konkret knyttet til hotellvirksomhet. Det er jo da ingenting i veien for at man kan være ansatt både på et hotell i Ulvik og et hotell i Trysil, selv om det ligger på 2 forskjellige steder i landet, der den ene har sommerdrift og den andre har sin høysesong i vinterhalvåret.